Hallo, hallo, Bjørn Granheim i Aktiv for alltid her. Sommeren nærmer seg, og jeg tenkte jeg skulle vise kjapt hvordan man kan enkelt gå ned i fettprosent. Mange snakker om å gå ned i vekt, og det er ofte sammenheng mellom å gå ned i vekt og gå ned i fettprosent. Men det man er ute etter, det man virkelig ønsker, det er å fjerne underhudsfett, så gå ned i fettprosent. Så da skal jeg måle meg nå, live her, så dere får se at det ikke er noe juks. Jeg driver på å lage meg en helt ny profil på Bodymetrics, så jeg skal vise dere det også. Så bare sette meg denne. Nå skal jeg veie meg, og da er det... Så jeg må fortelle det her uten GoPro. Så... 70,9 kilo. 70,85, ja, 70,9 sier vi. Så skal vi måle. Jeg skal bare plotte inn her, så dere ser. Da vil vi se. Det vises kanskje ikke så godt. 70,9, og jeg har plottet inn vekta. Så skal jeg plotte inn e-postadresse, og så skal dere få se når jeg måler om en liten stund. Da vil vi se. Her. Da er vi klar, og da er det sånn at jeg skal måle låret, brystkassa og på siden av navet. Så nå blir det litt hud, får bare bære med meg. Kanskje det er bedre å måle her, vis her. Så ser dere at jeg... faktisk målet på skjermen. Da er det låret først. Da er det midt på låret, midt mellom kne og hoftekammen. Der, fikk jeg god måling der. På 5,4 millimeter på låret med underhudsfett, så er det brystkassa, det er det altså mellom armhula og brystvorta. Ikke bra måling der også. Det var ikke så mye, det var 3,8 millimeter. Og til slutt, magen rett på siden av navlen på høyre side. Og fikk en god måling der også. Så nå er det sånn at fettprosenten min er ganske lav. Jeg trener jo hver dag hele året, så jeg er ikke veldig, ja, har veldig avslag på forhold til mat og sånne ting, så overspis sjelden. Så det startet jo jeg ganske lavt da. Jeg skulle kanskje feite meg litt opp først, men det gidder jeg ikke. Så utgangspunktet mitt er 10,7% underhudsfett. Og det blir altså følgende, hvis vi ser på rapporten min her. Det kan jeg jo legge ved i videoen, men se om jeg ser det her, vet ikke om jeg har GoPro-en. Ja, kanskje. Så har jeg altså da, fat weight står der. Det står 7,6 kilo underhudsfett, og så har jeg 63,3 kilo fettfri masse. Da sender jeg den til meg selv på e-post. Og jeg har et ganske høyt aktivitetsnivå. Så jeg burde ligge på, hvis jeg skal ligge i underskudd, så må jeg ligge på en plass mellom 1700 og 2007. Så 2000 kalorier er ganske greit underskudd for meg. Så jeg kommer til å legge meg på 2000 kalorier. Så skal jeg vise dere etter hvert nå da, hvordan appen bruker til å logge for mat.
Og så skal dere få se hva jeg spiser, og så skal jeg jo si hva jeg har trent. Det gjør jeg hver dag, så jeg trener jo mer enn de fleste da, men det får dere nå se i all hovedsak hva jeg spiser da. Og at man kan gå ned uten å bare spise bønner og linser og kyllingfilet. Så da er det bare å følge med, og hvis dere har lyst til å få videoene på e-post med en gang de er ferdige, så er det bare å signe opp for e-post, hva heter det for noe? Nyhetsbrevet mitt på aktivforalltid.no. Putt inn navn og e-post der, og så havner du automatisk i denne kampanjen da, hvor jeg sender ut videoen. Så får du det rett i e-posten din, kan du se. Det blir sikkert å poste et par ganger i uka i hvert fall. Så får vi fjerne litt feit da. Det er jo ikke så mye å fjerne, men dere får se hvordan jeg gjør det. Så kan dere imitere det. Så da ses vi plutselig.